og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så skal vi gjøre noe veldig gøy. Som de fleste som følger meg vet, hvis ikke du følger meg på Instagram og mine andre sosiale medier, så må du gjøre det nå for å følge litt mer på hverdagen min og sånne ting. De fleste har fått med seg at jeg er med på et nytt TV-program som heter Camp 71. Dette her er veldig likt 71 grader nord, så det er liksom turer og veldig slitsomt, for å si det sånn. Det ble akkurat sluppet, og jeg tenkte derfor å reagere på de to første episodene. Jeg har ikke sett det enda, men jeg husker veldig godt disse dagene som vi var der, fordi det var helt forferdelig, samtidig som det var helt fantastisk. Jeg husker at jeg gråt en del, jeg var syk faktisk, jeg begynte å bli syk den første dagen og hadde feber og sånt resten, så jeg griner, og det var, nei, dere må bare se på det der hvis dere vil ha god underholdning. Jeg lover dere at jeg kommer til å bli så flau når jeg ser på det her, og jeg hater å se meg selv på TV og så, liksom sånne ting. Jeg tenker at vi egentlig bare kan starte med å se episode 1, og episode 2 blir en annen video. Jeg er så... Ok, la oss bare starte. Ok, nå begynner det. Ah! Oh my god, ok. Velkommen til Loen. En perle på Vestlandet. Der var det veldig fint, faktisk. Fjell, foss og daler. En spurv. En spurv? Noen strå. En mann som vinker. Og disse. Så kommer Rikke med høye hæler. I skogen. Det er annerledes enn at det skal være hardt. Så det å liksom kan skli litt på en pinne eller tråkke i mose, da blir jeg litt sånn, ha? Jeg liker jo best stranda og syden og sånne ting. Jeg kan jo sette meg ut på veranda hvis det er sol. Jeg liker ikke å gå ut når det regner engang. Og det er derfor jeg har takket ja for det her, fordi at jeg har lyst til å kanskje gjøre noe jeg aldri har gjort før, og lære noe nytt. Ja! Yeah. Jeg har lyst til å være med på Camp 71, fordi at det er mest sannsynlig greier å vise at det er litt jern i meg. Vi kjenner dem fra YouTube, Instagram og reality TV. Hva er det jeg peker på? Vi skal ta oss ut av vante omgivelser og inn i noe av det vakreste norsk natur har å by på. Vi måler krefter gjennom ulike utfordringer for å bevise at det bor mer i dem enn det vi kjenner til. Og ja, 50 000 kroner. Det er en som vinner, dere. Det er bare å følge med for å finne ut hvem som vinner. Ingen her som har peiling på hvor hardt dette kommer til å bli. Så står vi der ute av selfies og bilder og sånn. You're doing great, sweetie. Sykler! Det var den... Jeg skal aldri mer sykle igjen, bare sånn at jeg har sagt dette her. Never again! Velkommen til Loen og Camp 71. Dere befinner dere nå ved Skjemdalsbreen, og det første dere skal ut på er en sykkeletappe nedover Lodalen mot Bødalsseter. I kveld skal dere bygge opp en respektabel camp, som foreløpig består av ingenting. Så underveis på etappen må dere sanke fasiliteter dere trenger. Jeg visste ikke hva det betyr det med. Fasiliteter. Fasiliteter og tråkk i vei motsatt retning av breen og opp, opp, oppover. Vi syklet oppover i sånn 8 timer. Jeg døde. Jeg ville dø. Deltakerne skal sykle fra Skjemdalsbreen opp vakre Bødalen, der de underveis skal samle soveposer, lavvo, ved, ditt og datt. De trenger for å bygge en trivelig camp. Dette er en strekning på 11,7 kilometer. Den her er min. Å, satan! Det var, de var sykt tunge. Det gikk ikke bra. Jeg må i hvert fall bytte sko. Jeg vet ikke om jeg kan sykle i det her. Nei, det kan du ikke, Rikke. Oh my god, så blind på den. Isabelle, du må ta på den først. Nei! Jo. Hva da? Hva faen er det der? Jeg er så sykker der. Har jeg på det? Sær? Aldri hatt på meg sykkel, hva heter det? Sykkelshorts. Aldri hatt på det, så det var jo litt merkelig her. Men ellers så føler jeg meg skikkelig kul, ass. Ja. Å nei!
Oh my god! Jeg blir skikkelig flau. Seriøst, jeg må ha saks liksom. For det der var jævlig løsningsorientert. Og det ser jævlig stylish ut. Det der var helt sykt. Hun hadde like lange negler som meg liksom. Så klippa hun handskene sånn at neglene stakk ut. Jeg blir gjort kjøtt. Åh, Magnus, han er så søt! Jalla, hei! Åja, hva faen, nå må du ta den igjen! Herregud, hvordan skal dette gå? Han fikk ikke på seg sekken engang, og så skal vi drive og bygge telt, liksom. Og så Amalie, da. Jeg fikk ikke på sykkelen, altså. Jeg synes jeg syklet med en sånn girsykkel å være på barnesko. Ja, bakbremsen er her, ja. Herregud! Nå er vi i gang. Yes, hjelp, ja. Der kjører vi. Jeg begynner sånn tralle å sykle først. Ikke vent. Jeg hadde liksom tralle. Oh my god, den ble byttet ut fort da, for å si det sånn. Hør på! Hva er det vi gjør? Alle er strålet fornøyd, så glad, alt går som det skal, alt er fint. Å fy faen, jeg har melkesyre! Se der ja! Første pausen. Oi. Beautiful view. Se hvor sur jeg er. Jeg var så sliten og jeg hadde så vondt i magen. Pause. Vi måtte bæsje ute! Det er kanskje veldig digg å sykle når du må bæsje, liksom. Nei, det er jo ikke det. Skal du holde sånn ting litt privat? Privat? Jeg skal bæsje foran dere i skogen. Jo, du skal på side 20 ganger. Ja, jeg også. Jeg må! Skal jeg holde deg sånn? Se det for deg. Men jeg kan faktisk ikke dra herfra, for jeg får ut den vonde kompen. Jeg svimmer også. Jeg svimmer også? Kan man kaste banan i naturen? Ja. Jeg tenker hvis en tyggis ligger i magen i 7 år. Det tror jeg bare er sant. Så tror jeg et bananskall i naturen tar hvertfall. Nei, nei, nei. Det blir jo brunt før du får det satt på kjøkkenbenken. Ja, det er true story! Hvor skal du gå? Men tenk om det er hoggorm og sånn. Hoggorm! Tenk om en hoggorm bare kommer og biter meg i rumpa. Det vil vi ikke skal skje. Det er meg. Det å skulle være på 71, Camp 71 for meg, det blir jo helt ikke noe av det jeg er vant til fra før. Jeg har fått spørsmål av både familie og venner, bare sånn, ja, har du blitt trent litt i forveien, eller liksom. Men det har jeg jo ikke gjort. Så jeg er dårlig trent. Jeg har jo veldig lite sånn friluftsantrekk. Jeg har én jakke som er regnjakke. I hele skapet mitt, og det er den rusa her. Vi kan ta med den. Eneste regnjakken jeg eier. Og så ligger det Domino's-pizza-eske på gulvet. En vodka på do ute. Pisse, bæsje, ute. Det gruer meg til, for eksempel. Så kommer det. Hvordan gikk det, Isabel? Jeg klarte ikke å bæsje den. Nei. Ja, da er vi på'n igjen! Altså, jeg har blåmerke. Blåmerke på rumpa? Og flere blåmerker skal det bli, for nå starter oppoverbakken for alvor. 5 kilometer rett opp. Og nå filmer de meg sånn der! Jeg blir panikk. Se på det trynet, herregud. Oi, se! Så fant vi flagg. Oh my god! Deltakerne skal underveis i oppoverbakken samle utstyr til camp. Blomster? Blomster. Hvorfor? Hva skal vi med det, liksom? Fy faen, jeg husker at jeg tenkte... Oi, der falt Magnus. Jeg husker at jeg tenkte da vi fikk liksom blomst og sånne tullete ting, så husker jeg liksom, ok, må vi virkelig bære på alt dette her opp, opp, oppover, og det er ingen grunn til at vi har det. Altså, det er unødvendig, og så må vi bære på det. Det er så jævlig fint. Sekken er så jævlig fint.
som jeg har falt bakover, liksom. Skjønner dere da? Bra for dere! Bra jobba! Og Jarl da, som alltid var i godt humør, holdt på å klikke. Vi gikk hele veien oppover. Det er helt umulig å sykle oppover. Det var helt forferdelig. Rikke, ja. Ta sekken. Nei. Ta. Altså, de sier jo at hvis jeg legger sekken i tøllen, så blir det lettere, men jeg tror ikke noe på den. Ny flagg! Toalett! Toalett! Utedoen vi måtte gå på do på. Herregud, for en syte gjeng vi er. Ja, da kan jeg kanskje bæsje snart. Hvorfor går jeg så langt foran de andre? Nå gulper jeg nesten. Jeg synes bare det er veldig kjedelig å liksom sykle veldig langt og gjøre det liksom samme veldig lenge. Det synes jeg er kjedelig i seg selv. Så det, det handler jo litt om det at man bare syker seg selv ned, egentlig. Det var det jeg gjorde. Se, jeg syker meg selv ned. Herregud. Jeg hadde sånn pause til. Det var gøy! Han bare fjok, dro oss med, liksom. Uff, det var deg! Hva står det på den jævla lappen? Hva står det på den jævla lappen? Det var unødvendig lapp, ass. Det var unødvendig lapp. Det sto kjempebra. Det sto på den lappen. Dette går kjempebra. Fortsett å sykle oppover, oppover, oppover. Så da motivasjonen min bare rup! Jeg trodde jo det skulle så, yeah, ikke langt igjen, men... Fortsett, fortsett oppover, så det var jo veldig dårlig, unødvendig lapp, synes jeg da. Det synes jeg fortsatt. Kastlappen. Ja, kastlappen. Nei, plastikk i havet. Fly, send den inn over deg. Nei, plastikk i havet er ikke bra. Hvor var det vanen din? Alle fanden her. Ja. Men jeg orket ikke gå og hente den. Jesus. Jeg var så diva. Jeg klarte ikke å... herregud, det er flaut. Så bare står jeg der. Da heter det takk, Isabel. Nå må du si tusen takk, Jarl. Skjønner du hva jeg mener? Er det vanlig liksom, eller er det gært? Er det vanlig? Det føles som jeg har svalgt masse salt vann. Svetten din sikkert. Nei, det er ikke det. Det er ferskene dette her. Ja, det vet jeg. Orker ikke. Er det saltvann eller svette? Vil Isabel noen gang få til å drite? Og vil gjengen komme seg til toppen av bakken? Følg med videre på Camp 71. Det var altså episode 1. Og jeg synes det er så gøy, men jeg blir så flau over å se meg selv. Det er helt forferdelig å sitte og se seg selv i den setningen. Og når man er sliten og griner, og i neste episode så gråter jeg og er helt forferdelig. Og det blir en annen video, så husk å sjekke ut den også. Hvis ikke den har kommet ut på kanalen min enda, så må du huske å abonnere på kanalen min. Da ser du mest sannsynlig når jeg laster opp den videoen. Og så blir det lagt link i infoboksen her når den er ute. Så det er bare å følge med. Hvis dere vil at jeg skal reagere på flere episoder, kanskje alle episodene som blir lagt ut, det er til sammen 10 episoder, så må dere gi denne videoen en tommel opp og legge en kommentar på det, sånn at jeg vet det. Hvis ikke du har Dplay Premium enda, så har jeg faktisk en kode som du kan få 30 dager gratis Dplay Premium. Og den koden er Isabel2020, så bruk den i, når du lager deg bruker der, så kan du se 30 dager gratis hva du vil på Dplay. Men du må registrere deg før 1. april. Jeg merker at jeg blir helt stresset av å se på det her, men det er jo gøy da, herregud, jeg må jo ha litt selvironi og sånne ting, og jeg må huske at på disse turene her så var vi så slitne, at det vi sier og det vi gjør, det er jo, man tenker jo ikke klart fordi man er så sliten, så jeg håper dere likte denne videoen her og lo litt med meg. Legg gjerne igjen en kommentar hvis du har sett på hva du syns om serien og hvordan jeg klarer meg og sånne ting. Og så blir det jo veldig spennende å se hvem som vinner. Så må dere ikke glemme å gi meg en tommel opp. Følg meg på sosiale medier. Og så abonner. Og så prates vi veldig snart igjen i min neste video. Ha det!